Flåten foretrekker områder med tynn hud, slik som ørene, hakepartiet og mellom tærne. Den kan også sitte andre steder, så derfor må du skjemme hele pelsen. Dyrene fanger vi 2 ganger i året, vår og høst. Vi har over 200 feller, og det første året var det et stort personale som var med på å sette dem ut og sjekke dem. Oppmøtet var ikke like bra fra dyras side. Fangsten kunne man telle på 1 hånd, 2 spissmus og 1 klatremus. Men neste år fanget vi over 300 individer bare på høsten. På veien hjem må vi frakte fangsten i en bag på flyet, og nå må vi bare krysse fingrene for at det ikke lukter for mye. Vi satte av 20 minutter til hvert dyr. Når tiden er ute, skal flåten og parasittene funnet kategoriseres og lagres. Først veier vi verten. Det er viktig å ha så mye data som mulig for senere analyser. Slik har vi funnet at størrelsen på verten henger sammen med mange parasitter den har, og at det er stor variasjon mellom artene. Så undersøker vi parasitten i lupe, sorterer dem etter art og teller dem opp. Av parasitter har vi fokus på flått, og det er primært 2 arter vi finner. Den ene arten er spesialisert på små pattedyr, mens den andre arten er en såkalt generalist, hvilket betyr at også mennesker er på menyen. De 2 flåtteartene er for et utrent øye ganske like, men etter litt tid klarer man å skille dem fra hverandre. Forskjellen kan ofte ligge i små ting, som formen på munndelene, beina og kroppen. Når det er ferdig sortert, blir flåten plassert i en egen beholder, mens andre parasitter og myr blir plassert i en annen. Når vi plasserer prøvene tørt og kjølig, holder det seg årevis, og vi kan analysere dem genetisk på et senere tidspunkt. Det er ikke lett å se forskjell mellom klatremus og markmus, selv for oss. Derfor må vi sjekke jekslene for å artsbestemme dem. På labben er det om å gjøre unngå spissmus. Den skiller ut stoffer for å lukte og smake vondt, og det er minst like effektivt på labarbeidere som på rovdyr. Tidligere har det vært noen som lukta så ille at man brak seg, men heldigvis har jeg sluppet det. Så henter vi et nytt par gnagere i fryseren for tinning, og begynner forfra igjen. Dette gjør vi 5-7 ganger hver dag, 5 ganger i uka. Tilsammen har vi finskjemmet over 1500 dyr, og nesten 500 siden jeg ble med i prosjektet. Smågnager av spismus er viktig for flåten for at den skal komme seg gjennom forskjellige livsstadiene og utvikle seg. Når flåten suger blod, kan den bli smittet av borrelia, og når andre flått suger blod fra samme dyra, kan den nye flåten hente smitten fra infiserte dyrene. Dermed utgjør smågnager av spismus et såkalt reservoar for borrelia. Masterprosjektet mitt går ut på å studere hvordan disse små dyra utnytter habitatet, og hvordan de er fordelt i terrenget. Ved å få innsikt i hvordan smågnagere og spismus er distribuert, kan vi få en økt forståelse av flåttens utbredelse. Men før jeg er ferdig, skal alltid flere gnagere og spismus fanges, fraktes i en bag på fly, og omsider havner fryseren vår.